26 år gamle Hanne Sørvåg fra Stavanger har en spesiell jobb. Hun nemlig ansatt av musikkgiganten Universal for å skrive låter for andre artister. Gjennombruddet fikk hun da en av finalistene i American Idol sang låta hennes. Men den store drømmen å jobbe med Kylie, Madonna og Britney. I en kjeller midt i Stockholm jobber Hanne Sørvåg og makkeren Harry Sommerdahl med siste finpussen på en låt de håper å få solgt til den australske popstjerna Delta Goodrem. Låtskriving har blitt et håndverk, så ser jeg at det veldig stort pluss for meg at jeg skriver tekst, for det trengs veldig i musikkbransjen. Det ikke så mange som gjør det. Så du kommer ikke fort opp på et høyt nivå hvis du gjør tekst bra da. For i tillegg til sin egen popkarriere med to plateutgivelser bak seg i Norge, Hanne ansatt av musikkgiganten Universal Music Publishing som låtskriver. Det ble bare sånn at de tok tag i meg litt og ville at jeg skulle skrive til andre prosjekter. Og da er det jo litt sånn at da blir det ikke helt min stil heller. For da veileder de meg i en annen retning og sier liksom at ja, det kanskje en helt annen sjanger. Sammen med Harry Sommerdahl og britiske Tim Baxter skrev hun denne låta som ble framført i den amerikanske Idol-finalen i år. Og selv om låta ikke falt helt i smak hos dommerne, gikk den allikevel rett inn på den amerikanske Billboard-lista. Og der det ikke mange andre norske låtskrivere som har vært. Veldig fornøyd med det, og etterpå det så har det blitt fryktelig mye mer travelt. Og enda større navn som jeg jobber sammen med. Så det er utrolig kjekt og kanonspringbrett for meg. Men den virkelig store drømmen å snekre en låt i kjelleren i Stockholm som ender opp hos popbransjens gyllene triangel, Kylie Minogue, Madonna og Britney. Det har jo skjedd i min krets, og nå er jeg jo liksom der og jobber med de samme folk også, med de samme kontaktene, de som har fått inn låter på de artistene før. Så når jeg sitter midt i smørøyet og har muligheten, så hvorfor ikke gå for det, altså? Bra. Ja, jättesnyggt när det går ner där.